Obviously, because I don't know. You know? Urevan and Volding. Studera på vei hit. En Volda-student i Ørsta. Hva hun gjør her? Jeg hater Volda! Bare styr, bare mas! Jeg tenker på plass. Jeg hater studenter! Jeg kryr det fjær! Forbanna til mas! And that you can forstå. You're not Ørsta I en rånebil. En fer som munket inntrykk av å slå sameplasset en ekstra gang. Fram til sola står opp med fer aldri nok av å være samla med det beste I vei. Men hva gjør dere med livene deres da? Hva vi gjør med livet våre? Jeg skal si det.